Etter en hektisk oppstart med GDPR og Google-kontor er vi endelig godt i gang med IKT-MOOC. Dette er informasjonsfilmen for uke 37. Vi har nå kommet opp i 440 studenter på IKT-MOOC. Det er vi veldig fornøyd med, men det er fortsatt plass til flere. Det er fleksibelt opptakt fram til 1. oktober. Aller først Google-kontor. Endelig har vi fått på plass Høgskolen i Østfold Google-kontor, noe vi må gjøre i forhold til GDPR. Og da er det sånn at du går inn på google.com eller google.no og logger deg på med Høgskolen i Østfold e-postadressen din. Og da skal du bruke den lange e-postadressen din. Hvis du lurer på hvordan du finner fram til den, så går du inn på din informasjon inne i Canvas. Vanligvis er det fornavn, punktum, etternavn, hioff.no. Alternativ så er det fornavn, første bokstav i mellomnavn, punktum, etternavnet, hioff.no. Hvis du har æ, ø, å i navnet ditt, så erstattes det med norske bokstaver, men det kan være litt forskjellig faktisk. Nå har vi også publisert alle modulene i IKT-MOOC, så nå er det mulig å både studere og levere alle oppgavene. Nå har det jo vært sånn at det har vært en del problemer med at kontoen har ikke vært på plass, så etter et møte med sensor så har vi blitt enige om at vi utsetter innleveringsfristen for modul 1, 2 og 3 til 16. september, søndag klokka 23.59. Så alle oppgaver som blir levert innen den tid vil bli rettet uka etterpå. Men fra den datoen så er det disse datoene som gjelder som står på semesterplan. En del av dere har vært ute og spurt hvorfor har ikke sensor rettet oppgaven våre. Og jeg må si at jeg er superfornøyd med sensoren i dette kurset. De har disse datoene å forholde seg til som står på semesterplan, men de er hyppig ute og retter fortløpende. Står det 80 poeng, så har første sensor godkjent oppgaven din. Står det 100%, så har andre sensor godkjent oppgaven din. Men merk, det er en super ekstra service fra sensorene. Den eneste avtalen jeg har med de er at hvis du leverer i forhold til de ukene du skal levere, da skal det bli rettet etter den datoen. Så får jeg jo da ofte spørsmålet fra de studentene som kommer inn sent i studiet. Men jeg har kommet inn så sent, hva skjer med meg? Nei, da er det datoen 15. november som gjelder som endelig eksamensfrist. Disse underveisrettingene er en slags ekstra service for at du skal jobbe jevnt og trutt med oppgavene. Og kommer du inn sent i studiet, så anbefaler jeg å gjøre de oppgavene som gjelder for den uken og så videre, og så får man heller gå tilbake og gjøre modul 1, 2, 3, som da kommer til å ha innleveringsfrist 15. november. Så vil jeg minne igjen om at det er viktig at alle studenter ser oppstartsfilmen i studiet. Den er viktig. Og så i forhold til dette med å stille spørsmål. Vi stiller jo spørsmål generelle i Facebook-gruppa eller i generelle spørsmål inne i Canvas, og så stiller vi fagspørsmål inne i Canvas knyttet til hver enkelt modul. Jeg må spørre pent om at dere faktisk leser det andre har skrevet først, før dere poster ditt spørsmål. Mange ganger de siste ukene har jeg opplevd at en student stiller et spørsmål, og så står svaret i innlegget rett over på det den lurte på. Så vær så snill, les først gjennom de svarene som foreligger, før du poster ditt eget spørsmål. I IKT-MOOC så er jo alle oppgavene individuelle. Unntaket er samskrivningsoppgavene. Men vi oppfordrer til at dere begynner å samarbeide, lage basisgrupper. Selv om dere ikke kan levere den samme oppgaven, så er det veldig lurt å jobbe sammen. Vi har lagt ut en liste der dere kan bygge deres egne basisgrupper hvis dere vil. Hvis du går på denne lenken som er bit.ly/
BG, som står for basisgrupper, IKT-MOOC. Går du inn der, så det et samskrivningsdokument i Google, der dere kan gå inn og opprette egne basisgrupper. Og de gruppene bør man sette inn et kriterie. For eksempel, jeg ønsker å jobbe på kvelder etter klokka 8 på hverdager. Jeg ønsker å jobbe i helgene. Jeg ønsker å jobbe på søndag, og så videre. Så kan dere på en måte finne sammen med de personene som kan studere på samme tid som dere. Kanskje det studenter som ønsker å bare jobbe på dagtid mellom klokka 9 og 3, for eksempel. Og disse premissene må dere sette inn i dette dokumentet, og så kanskje dere finner andre studenter som vil studere sammen med dere. Det alltid greit å diskutere oppgavene med noen. Så da går dere inn, skriver inn navnet ditt, og så kan dere opprette et eget appear-in-rom. Der inne så kan dere jo diskutere i et videomøte på samme måte som det vi har i vårt vanlige veiledningsmøte. Apropos det, her veiledningstidene som du kan møte våre kollegaer i forhold til å få en ansikt-til-ansiktsveiledning i dette studiet. Vi har kommet til den tredje modulen denne uka. Det presentasjonsprogram som gjelder. Jeg håper at dere lærer masse spennende om for eksempel PowerPoint, verktøyet som nesten alle lærere bruker i sin undervisning, men dessverre veldig få har tenkt igjennom hvorfor man bruker. Lykke til videre i studiet. Har du spørsmål? Canvas, Facebook, vi snakkes. Ha det bra!